Seriøst, hva er for Line Book Gaming? I dag så tester vi ut noe nytt. Eller tester ut da. Vi skal spille CSGO. Deathmatch, det er ikke det som er nytt. Men, du kan se meg, tror jeg. Det er hvertfall meningen det. Og jeg har ikke det avslappet da, så vi skal spille avslappet da. Og nå skal dere teoretisk sett se meg. Om dere gjør det, det er ikke godt å vette da. Men vi kjører på med avslappet. Vi er litt sikkert vi rekker å bli ferdig med hele greien. Men det får se. Her sier dere gode saker. Jeg snakket litt om det, ordnet en setup-video, eller helt på ordnet den jo. Den blir helt sikkert lagt ut før den her, etter den her. Helt kjeft du nå. Og Og da åt jeg noe sånt her som heter Jelly Bean Bossolt. Nå tar jeg bare en til den, bare med en gang. Jeg tror ikke jeg fikk noen som ikke var god. I hvert fall, det var i hvert fall ingen som jeg syntes var fæl. Så langt, det er en helt grøn, det er en gras, altså grasklipping. Eller så er det lime. Da kjører vi på. Det var lime. Derve! Jeg vet det. Jeg er så god. Nei, vi kjøper ikke noe, vi tror ikke. Lime, den her var ganske god. Dette her er altså en oppvarming. Etterpå så skal jeg ha en komp, det blir ikke med han Dankmester Bob. Det lukter så galt at dere. Da må jeg komme along og drepe dere. Kjør så greide du har teknikk, hva faen. Jeg har bare drit åpen. Sju liv igjen! Åh, jeg beklager, jeg roper. Ok. Da trekker jeg en, å herregud, den er gul. Enten råtne egg, eller butchered popcorn. Den tok jeg i går. Jeg var ikke uheldig. Det var sånn rar smak, men jeg kunne gi. Det var akkurat det samme som jeg fikk i går. Jeg kan ikke si at det er en fæl smak. Den er ikke god. Den er langt ifra fæl. Det var veldig langt, sikkert. Nei, faen, du er ikke, høres ikke på Skypen. Du høres ikke Skypen du nå. Fordi jeg har så jævla høytaleren min. Oi, bare meg igjen. Men vi rekker en teaterbord. Ok? Ja, men nå tror jeg du skal høre seg. Ok. Nei, men det er ikke sikkert vi rekker, for jeg skal spille opp med den ganske snart, tror jeg. Ja, det er så sukka det, de er så... Jeg går hagger, selv om jeg er dritdårlig, men...
Ja, det gjelder alle, så hjelper det ikke. Ja. Og han gjør blod imot deg, ja. Hva gir meg? Gir deg? Er hoggel? Jeg skjønner ikke hvorfor du helt tatt sier at du gir deg. Ja, hvis du ikke så gjør det da, altså. Ok, den her er også gul, da må jeg ta noe annet, så det er kjedelig å ta den samme hele tiden. Det var grønn. Åh, herregud, hvorfor skal jeg kun komme av sånne som jeg har smaket på? Kjedelig. Da tar jeg den bruning. Åh, da er hundebåt eller sjokoladepudding. Åh, herregud, den gruer jeg meg på, for den kan jeg faktisk ikke greie å ordne til smaken til hundemat også. Jeg finner ikke forskjell, da. Vet du? Det er hundemat. Nei, men si at hvis hundemat smaker som det her, da skal jeg faen meg begynne å ete det. Jeg finner ikke forskjell med den sjokoladepudding og sånn, da. Ja, det tror jeg skjønte dere, men dere var akkurat ikke fælt, for å si det sånn. Å, herregud! En jumpshotter med vars. Såpass, ja, Stig. Ja, nå må jeg få litt der. Nei, det er jo for lenge siden. Ikke. En helvetes kar på laget som stod og kempet. Han er sikkert god. Han er katt. Au! Hei, var det du som var de mjøllydene her, eller var det faktisk katt? Katte. De, det? De. Helvete, kottjævel. Jeg må bare se mye til at kottjævelen irriterer meg. What? Både mye, ass. Jeg må få litt på da, da. Landbruk og breting. Ha! Hashtag skettrekk, så da var trekket etterpå av også. I feel proud. Ok, nå ender den der der. Ok. Kristian, det er riktig under. Herregud. Ha, nå er den der! Yes! Det er jo kniv og grører han. Hvem da? Den er smilefjaskeren der. Så smilefjes kalt, ja, han der er riktig, hun der. Åtta en god, for han har kniv. Jeg vet. Bast. Det er med kniv, du, det er en bast. Å, AWP-en min! AWP-en min! Ikke så på den, du! Å, AWP-en min! Jeg er så dårlig når AWP-en der. Nei, ingen. Nei, organaskene bør. Bars forrige bånd. Å, ja, The Wizard of Oz. Han er redd å dø nå. Nei, han ligger nå. Hør nå. Oi. Hvis vi må overføre, den er stor med dotter nå. Hvis du bare gjemmer den seg, så vinner han... Nei. Bombon, ja, men da. Storm.no. Hvorfor defuser han ikke bare?
Herregud. Derfor, hvem ville ha kille? Nei, men lal. Jeg vet det. Det er hashtag noobs, det her. Også han som skal gjemme seg bort på her, da. Alle skal noobe. Han må vise det. Og jeg skal vise deg 6 skills her. Jeg vil ha sånn. Nei! Faen! Skills? Ja, jeg plukket opp en sånn jævla dritt. Oi, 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 oi! Kjem det noen... er det noen mid? De er B, ja. Nei, du er ikke den. Landbo-dreting. Au! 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 Jeg traff den, da. Jaha. Ski, rush B, suka bliet. Jeg er jo rusha med nå. Med pene til. Åh, han kjem, kudda. Herregud, for landbruk og switch gaming og før. Jeg tror det var hun, bestemora mi. Jeg tror det var hun. Nei, jeg sparer deg. Nei. Mæu! Jeg tror det var hun, bestemora mi. Jeg tror det var hun. Jeg sier til Kato, jeg skal helt kjeft. AAAAAAH! Jeg husker bolle. Jeg husker bolle. Den var så fin, at... Nei. Jeg måler tom. Jeg skal vise deg hva som er fin, da. Ja, damn, jeg skal flyse her ikke, da. Plus at er det scout, og du har her sikkert AWP. Nei, jeg er Desert Eagle. Jeg søker til flykt til B. Her er laget mitt rusje A-lung. Dasse. Jaha. Jaha, Edvard Ulrik. Hva har du til å se i ditt forsvar? Edvard. Åh, det legger man nå. Hallo! Hør. Hører du meg? Ja, jeg hører deg, jo. Hører du meg? Såg du ikke min sikke headshot, da? Du, jeg legger litt. Wow! Jeg fikk litt leggspark. Går det nå, vel? Jeg har valgt en sånn 1000 pinne. Faen! Landbruk og switch gaming. Hvorfor gir russene ikke til meg, da? Landbruk og ploging. Du er så ujamn og artig. Ruski? Og har du den? Jeg har en idé. Ja, gå av. Og gi bomben oppe inni der her. Ja, faktisk ikke. Oi, oi, oi. Herregud! Må stå folk nede her da, så klart. Helst ikke smånfri. Jeg har din plan da. Kjem seg glyhunden og ødelegger hele greien. Bare litt skarpsår fikk jeg. Jeg fikk så gære skarpsår da. Au!
Edward? Edward! Ja. Landbruk og skarpsår. Tenk deg. Om du kunne bare hitte landbruk og skarpsår. Du er så artig, du, Stig. Hva? Å, nå er det en plan nå. Er planen. Oi, hva er en plan du? Du kommer til å bli planlagt. Litt for stor. Ok, noe synes jeg er god, altså. Nei, ikke du er ikke balle. Så er du? Jeg har carry teamet, vet du. Kan vi ta deg og flaske gangen da? Ja, han er Wizard of Oster. Fy svarte. Han synes jeg er masse. Uansett, så får han headshot med meg på hva. Er det noen nere nå? Er det noen nere? Nei, det... Ej. Kralen var sjøl nede i jorda. Prøvde å få milk opp. Og landet ikke svetting i sånn A her nå. Robben daue. Hva er det stygge handgunnen? Bra smål. Ja, synes du? Nei, han slår balle. Nei, ingen, det var så nice ting. Så er det noe smoket akkurat inn i hjørnet, sånn at hvis jeg kommer, så kan jeg bare gjemme meg inn her, og så bare... Ja, nå vinner vi. Det har hatt hva jævla runde, og det har gått noe særlig bra. Ja, men det skjedde noe. Jeg fikk ikke konsentrum, så jeg fikk hjernebeskyttelse på meg. Hjernebeskyttelse? Prøv å få med Stig Elmstad, nei, han kan ikke. Wow. Kan jeg skrive, hvis det er deg, kan jeg skrive til Joa over at du ikke kan. Hals ikke. Jeg traff henne da! Nei, har du virkelig autosniper? Nei, autohogger. Det er disse. Jeg traff den overfor. Nice. Virkelig, hvorfor går det om autosniper? Grotto! Er det korv? Åh, så... Eske 553, det står Lexo. Hva faen, hva tar du nå? Hva? Såg du ikke her da? Jeg tror det er Morgan Freeman. Jeg tror kommer igjen for en... ...sjøende hav. Jeg tror det var bestemora mi. Nei, jeg tror det var hun. Åh, herregud, han kom nok her nå, husk. Jeg tror det var hun. Laget mitt er så gærlig ryske. Det er så gærlig rush. Og så står liksom halve laget på midd og bare... ...sopa. Åh, jævlen, det var mange midder. Ja, jeg sa da at halve laget sto midd og sopa. Ja, men det sa du jo rett. Du, jeg må sende en link, ok? Ja. Ok, jeg har den her. Uff, det er rå lint her. Åh, six skills. Hæ? Ja, six skills. Nei, men du ser jo på linkene, synes jeg.
Jeg sitter og recorder, jeg sitter og spiller. Hva faen? Ja, men du må vise den til YouTube. Den der gode linken der. Åh. Mm? Hallo! Ja, vent litt da, jeg må... Er ja. Du der? Au, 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 au. Sånn. Få på linken, få på linken, få på linken. Hvor sendte du den da? Steam! Himmel og hav. Ja da! Det er den der skumle helveten da. Du er så dårlig. Hæ? Det er absolutt ingenting. Mm? Det er ingenting. Ingenting? Never search right XD. Hvorfor ikke? Det kommer ikke opp en jævla ting, Stig. Åh! Nei, det står jo bare never search det der. Ok. Men, ja, takk for å se på. Please, du! Ikke abonner, ikke lik videoen. Og jeg heter for Edvard for Landbruk Gaming, og vi er ut. Ok? Hei! Husk på lik videoen. Hvis du husk på del kanalen, videoen. Og så abonnerer du på meg hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi i neste video. Ha det bra!